Peña. Skjøte! Kom igjen litt på! Skjøt i dekk! Skjøte, Laila! Stramme litt på kønnen igjen! Kønnen igjen på! Styre lavere! Du har masta for langt bak! Masta for langt bak! Ellers må du styre lavere! Kjølen ned! Helt ned! Ja! Stramme litt på uttale! Stramme litt uttale! Ok. Overkroppen! Holde ute! Husk å spenne opp i beina over toppene! Overkroppen skal ikke vandre sånn! Det beina som skal jobbe! Hold overkroppen konstant ute! Og så jobber du bare på de verste!